Velkommen til Bibel-TV og god pinse. I dag skal vi lese fra Johannes 1 til kapittel 4, altså begynnelsen på Johannes evangeliet. Men la oss be først. Jesus, takk for din godhet, takk at du stor, takk at vi kan regne med deg. Og vi takker deg for det du gjorde i pinsen for mange, mange år siden. Takk at din ild brenner videre hos alle som vil åpne seg for deg, Herre, og åpne seg for din godhet. Og nå ber vi, Herre, om at du åpner ordet for oss når vi leser, så at vi forstår hva du har lyst til å si til oss i dag. I Jesu navn. Amen. Og da har du en bibel, så finn den gjerne fram og les sammen med oss fra Johannes evangeliet og kapittel 1. I begynnelsen var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt er blitt til ved ham. Uten ham er ikke noe blitt til. Det som ble til i ham var liv, og livet var menneskenes lys. Lyset skinner i mørket, og mørket har ikke overvunnet det. Et menneske sto fram, utsendt av Gud. Navnet hans var Johannes. Han kom for å vitne. Han skulle vitne om lyset, så alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men han skulle vitne om lyset. Det sanne lys som lyser for hvert menneske, kom nå til verden. Han var i verden, og verden er blitt til ved ham. Men verden kjente ham ikke. Han kom til sitt eget, og hans egne tok ikke imot ham. Men alle som tok imot ham, dem ga ham rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. De er ikke født av kjøtt og blod, ikke av menneskers vilje og ikke av manns vilje, men av Gud. Og ordet ble menneske, og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbårne sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Johannes vitner om ham og roper ut, «Det var om ham jeg sa, han som kommer etter meg, er kommet før meg, for han var til før meg. Av hans fylde har vi alle fått nåde over nåde. For loven ble ikke gitt ved Moses. Nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Ingen har noen gang sett Gud, men den enbårne som er Gud og som er i fars favn, han har vist oss hvem han er. Dette er vitneutsagnet fra Johannes, da jødene sendte noen prester og levitter til han fra Jerusalem for å spørre, «Hvem er du?» Da bekjente han og fornektet ikke. Han bekjente, «Jeg er ikke Messias.» «Hvem er du da?» spurte de. «Er du Elia?» «Nei, det er jeg ikke», svarte han. «Er du profeten?» «Nei», sa han. «Hvem er du da?» sa de. «Vi må ha et svar å gi dem som har sendt oss. Hva sier du om deg selv?» Han sa, «Jeg er en røst som roper i ødemarken. Gjør Herrens vei rett, som profeten Jesaja har sagt.» Noen av de utsendte var farisere. De spurte ham, «Hvorfor døper du?»
heller ikke Elia eller profeten. Johannes svarte, «Jeg døper med vann, men midt iblant dere står en dere ikke kjenner. Han som kommer etter meg, han som jeg ikke er verdig til å løse sandalremmen for.» Dette hendte i Betania på den andre siden av Jordan, der Johannes var og døpte. Dagen etter ser han Jesus komme gående mot seg, og han sier, «Se, Guds lam som bærer bort verdens synd.» Og han var, «Om han var det jeg sa, etter meg kommer det en mann som er kommet før meg, og han var til før meg. Jeg kjente ham ikke, men for at han skal bli åpenbart for Israel, er jeg kommet og døper med vann.» Og Johannes vitnet og sa, «Jeg så ånden dale ned fra himmelen som en due, og den ble værende over han. Jeg kjente ham ikke, men han som sendte meg for å døpe med vann, sa til meg, «Han du ser ånden dale nedover og bli hos, han er det som døper med den hellige ånd. Jeg har sett det, og jeg har vitnet, han er Guds sønn.» Dagen etter sto Johannes der igjen, sammen med to av disiplene sine. Da Jesus kom gående, så Johannes på ham og sa, «Se Guds lam.» De to disiplene hørte hva han sa og fulgte etter Jesus. Jesus snudde seg og så at de fulgte ham, og han sa, «Hva leter dere etter?» De svarte, «Rabbi, hvor bor du?» «Rabbi» betyr lærer. «Kom og se», sa Jesus. De gikk da med ham og så hvor han bodde, og de ble hos ham den dagen. Det var omkring den tiende time. Andreas, Simon Peters bror, var en av de to som hadde hørt det Johannes sa, og som hadde fulgt etter Jesus. Han fant nå først sin bror Simon og sa til ham, «Vi har funnet Messias.» Messias betyr den salvede. Så førte han Simon til Jesus. Jesus så på ham og sa, «Du er Simon, sønn av Johannes. Du skal hete Kefas. Det er det samme som Peter.» Dagen etter ville Jesus dra til Galilea. Da fant han Philip og sa til ham, «Følg meg.» Philip var fra Betsaida, den byen Peter og Andreas var fra. Philip traff Nathanael og sa til ham, «Vi har funnet ham som Moses har skrevet om i loven, og som også profetene har skrevet om. Det er Jesus fra Nazaret, Josefs sønn.» «Kan det komme noe godt fra Nazaret?» sa Nathanael. Philip svarte, «Kom og se.» Jesus så Nathanael komme gående og sa, «Se, der er en sann israelitt. En som er uten svik. Hvor kjenner du meg fra?» spurte Nathanael. Jesus svarte, «Jeg så deg før Philip ropte på deg, da du satt under fikentreet.» Da sa Nathanael, «Rabbi, du er Guds sønn. Du er Israels konge. Tror du fordi jeg sa at jeg så deg under fikentreet?» sa Jesus. «Du skal få se større ting enn dette.» Så sa han, «Sannelig, sannelig, jeg sier dere, dere skal se himmelen åpnet og Guds engler gå opp og gå ned over menneskesønnen.» Og da har vi kommet til kapittel 2 i Johannes evangeliet. Den tredje dagen var det bryllup i Kana i Galilea. Jesu mor var der.
Også Jesus og disiplene hans var innbudt. Da vinen tok slutt, sa Jesus til Jesu mor til ham, «De har ikke mer vin.» «Kvinne, hva har du med meg å gjøre?» sa Jesus. «Min time er ennå ikke kommet.» Men moren hans sa til tjenerne, «Det han sier til dere skal dere gjøre.» Det sto 6 kar av stein der, slike som brukes i jødenes renselseskikker. Hver av dem rommer 2 eller 3 anker. «Fyll karene med vann», sa Jesus til tjenerne. De fylte dem til randen. «Øs nå opp og bær det til kjøkkenmesteren», sa han. Det gjorde de. Kjøkkenmesteren smakte på vannet. Det var blitt til vin. Han visste ikke hvor det var kommet fra, men tjenerne som hadde øst opp vannet visste det. Da ropte han på brudgommen og sa, «Alle andre setter først fram den gode vinen. Når gjestene blir beruset, kommer de med den dårlige. Men du har spart den gode vinen til nå.» Dette var det første tegnet Jesus gjorde. Det var i Kana i Galilea. Han åpenbarte sin herlighet, og disiplene hans trodde på ham. Deretter drog han ned til Kapernaum, sammen med moren, brødrene og disiplene sine, og der ble de noen dager. Det var nå like før jødenes påskefest, og Jesus dro opp til Jerusalem. På tempelplassen fant han dem som solgte okser, sauer og duer, og pengevekslerne som satt der. Da laget han seg en svepe av tau og drev dem alle ut av helligdommen, og sauene og oksene deres med dem. Han strødde pengevekslernes mynter utover og veltet bordene deres. Og til dem som solgte duer sa han, «Få dette bort! Gjør ikke min fars hus til en markedsplass!» Disiplene hans husket at det står skrevet, «Brennende iver for ditt hus skal fortære meg.» Da tok jødene til orde og spurte ham, «Kan du vise oss et tegn på at du har rett til å gjøre dette?» Jesus svarte dem, «Riv ned dette tempelet, og jeg skal reise det opp igjen på 3 dager. I 46 år har de bygd på dette tempelet, og du vil reise det opp igjen på 3 dager», sa de. Men det tempelet han talte om var hans egen kropp. Da han var stått opp fra de døde, husket disiplene hans at han hadde sagt dette, og de trodde skriften og det ordet Jesus hadde sagt. Mens han var i Jerusalem under påskefesten, kom mange til tro på hans navn da de så de tegnene han gjorde. Men Jesus viste dem ingen fortrolighet, for han kjente alle, og trengte ikke at noen skulle vitne om mennesket. Han viste selv hva som bodde i mennesket. Det var en mann som het Nikodemus. Han var fariseer og en av jødenes rådsherrer. Han kom til Jesus om natten og sa, «Rabbi, vi vet at du er en lærer kommet fra Gud, for ingen kan gjøre de tegnene du gjør uten at Gud er med ham.» Jesus svarte, «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, den som ikke blir født på ny, kan ikke se Guds rike.» «Hvordan kan en som er gammel bli født?» sa Nikodemus. «Kan noen komme inn i mors liv igjen og bli født for annen gang?» Jesus svarte, «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, den som ikke blir født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike.»
Det som født av kjøtt, kjøtt, men det som født av ånden, ånd. Undre deg ikke over at jeg sa til deg, dere må bli født på ny. Vinden blåser dit den vil, du hører den suse, men du vet ikke hvor den kommer fra, og hvor den farer hen. Slik det med hver den som født av ånden. Hvordan kan dette skje, spurte Nikodemus. Jesus svarte, du en lærer for Israel og vet det ikke. Sannelig, jeg sier deg, vi taler om det vi vet og vitner om det vi har sett, men dere tar ikke imot vårt vitneutsagn. Hvis dere ikke tror når jeg taler til dere om det jordiske, hvordan kan dere da tro når jeg taler om det himmelske? Ingen annen steget opp til himmelen enn han som steget ned fra himmelen, menneskesønnen som som i himmelen. Og slik Moses løftet slangen i ørkenen, slik må menneskesønnen bli løftet opp, for at hver den som tror på han skal ha evig liv. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Den som tror på ham, blir ikke dømt. Den som ikke tror, allerede dømt fordi han ikke har trodd på Guds enbårne sønns navn. Og dette dommen. Lyset kommet til verden, men menneskene elsket mørket høyere enn lyset, fordi deres gjerninger var onde. For den som gjør det onde, hater lyset og kommer ikke til lyset, for at hans gjerninger ikke skal bli avslørt. Men den som følger sannheten kommer til lyset, så det skal bli klart at hans gjerninger gjort i Gud. Etter det dro Jesus og disiplene hans videre til Judea. Der ble han nå en tid sammen med dem og døpte. Johannes døpte også i Ainon ved Salim, for det var mye vann der, og folk kom dit og ble døpt. Dette var før Johannes ble kastet i fengsel. Disiplene til Johannes kom nå i diskusjon med en jøde om renselsen. De gikk til Johannes og sa til ham, «Rabbi, han som var sammen med deg på den andre siden av Jordan, og som du vitnet om, han døper nå, og alle går til ham.» Johannes svarte, «Et menneske kan ikke få noe uten at det blir gitt ham fra himmelen. Dere selv mine vitner på at jeg sa, «Jeg ikke Messias, men jeg sendt i forveien for ham. Den som har bruden, han brudgom. Men brudgommens venn som står og hører på ham, gleder seg stort over å høre brudgommens stemme. Den gleden nå blitt min, helt og full. Han skal vokse, jeg skal avta. Den som kommer ovenfra står over alle. Den som kommer fra jorden av jorden og taler jordisk. Han som kommer fra himmelen står over alle. Han vitner om det han har sett og hørt. Likevel tar ingen imot hans vitneutsagn. Men den som tar imot hans vitneutsagn har skrevet under på at Gud taler sant. Han som Gud sendt taler ord fra Gud. For Gud gir ånden i fullt mål. Faderen elsker sønnen og har gitt alt i hans hånd. Den som tror på sønnen har evig liv.
Den som ulydig mot sønnen skal ikke se livet, men Guds vrede og blir over ham. Og da har vi kommet til kapittel 4 i Johannes evangeliet. Jesus fikk nå vite hva fariserne hadde hørt, at han vant flere disipler og døpte flere enn Johannes. Riktig nok var det ikke Jesus selv som døpte, men disiplene hans. Da forlot han Judea og drog gjennom Galilea. Han måtte reise gjennom Samaria, og der kom han til en by som het Sykar. Like ved det jordstykket Jakob gav sin sønn Josef. Der var Jakobs kilden. Jesus var sliten etter vandringen, og han satte seg ned ved kilden. Det var omkring den sjette time. Da kom en samaritansk kvinne for å hente vann. Jesus sier til henne, «La meg få drikke.» Disiplene hans var nå gått inn i byen for å kjøpe mat. Jesus, hun sier, «Hvordan kan du som jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke?» For jødene omgås ikke samaritanerne. Jesus svarte, om du kjente Guds gave og visste hvem det som ber deg om drikke, da hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg levende vann. Herre, sa kvinnen, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen dyp. Hvor får du da det levende vann fra? Du vel ikke større enn vår stamfar Jakob? Han som ga oss brønnen, og både han selv og sønnen hans og budskapen drakk av den. Jesus svarte, «Den som drikker av dette vannet blir tørst igjen, men den som drikker av det vannet jeg vil gi, skal aldri mer tørste. For det vann jeg vil gi blir i ham en kilde med vann, som veller fram og gir evig liv. Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg ikke blir tørst igjen, og slipper å gå hit og hente opp vann.» Da sa Jesus til henne, «Gå og hent mannen din, og kom så hit.» «Jeg har ingen mann», svarte kvinnen. Du har rett når du sier at du ikke har noen mann, sa Jesus, for du har hatt 5 menn, og han du nå har ikke din mann. Det du sier sant. Herre, jeg ser at du en profet, sa kvinnen. Våre fedre tilba Gud på dette fjellet, men dere sier at Jerusalem stedet der en skal tilbe. Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den time kommer da hverken det dette fjellet eller i Jerusalem dere skal tilbe far. Dere tilber det dere ikke kjenner, men vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den time kommer, ja, den nå, da de sanne tilbedere skal tilbe far i ånd og sannhet, for slike tilbedere vil far ha. Gud ånd, og den som tilber han må tilbe i ånd og sannhet. Jeg vet at Messias kommer, sier kvinnen. Messias det samme som Kristus. Og når han kommer skal han fortelle oss alt. Jesus sier til henne, «Det jeg som snakker med deg.» I det samme kom disiplene hans, og de undret seg over at han snakket med en kvinne. Men ingen av dem spurte hva han ville, eller hvorfor han snakket med henne. Kvinnen lot nå vannkrukken sin stå, og gikk inn i byen. Og sa til folk, «Kom,
og se en mann som har fortalt meg alt det jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias? Da dro de ut av byen og kom til ham. I mellomtiden, da disiplene ba disiplene Jesus, «Rabbi, kom og spis. Jeg har mat å spise som dere ikke vet om», svarte han. De sa til hverandre, «Har kanskje noen kommet med mat til ham?» Men Jesus sa til dem, «Min mat er å gjøre det han vil, han som har sendt meg, og fullføre hans verk. Dere sier, ennå er det 4 måneder til innhøstingen. Men jeg sier dere, løft blikket og se på markene. De står alt hvite mot høst. Den som høster får sin lønn og samler inn grøde for det evige liv, slik at den som sår og den som høster kan glede seg sammen. Her er dette ordet sant. En sår og en annen høster. Jeg har sendt dere ut for å høste det dere ikke har hatt noe arbeid med. Andre har arbeidet, og dere har gått inn i det arbeidet de har gjort. Mange av samaritanene fra denne byen kom til tro på Jesus på grunn av kvinnen som er hun vitne. Han har fortalt meg alt det jeg har gjort. Nå kom de til ham og ba ham bli hos dem, og han ble der 2 dager. Mange flere kom til tro da de fikk høre hans eget ord, og de sa til kvinnen, «Nå tror vi ikke lenger bare på grunn av det du sa. Vi har selv hørt ham, og vi vet at han virkelig er verdens frelser.» Da de 2 dagene var gått, dro Jesus videre derfra til Galilea. Han hadde selv vitnet om at en profet ikke blir verdsatt på sitt eget hjemsted. Da han kom til Galilea, tok folket der vel imot ham, siden de hadde sett alt det han hadde gjort i Jerusalem i høytiden. For også de hadde vært der i høytiden. Jesus kom nå igjen til Kana i Galilea, der han hadde gjort vann til vin. I Kapernaum bodde en kongelig embetsmann. Han hadde en sønn som var syk. Da han fikk høre at Jesus var kommet fra Judea til Galilea, gikk han til ham og ba han komme ned og helbrede sønnen, for gutten var døden nær. Jesus sa til ham, «Uten at dere ser tegn og under, tror dere ikke. Kom, Herre, før gutten min dør», sa mannen. «Gå hjem, sønnen din lever», sa Jesus til ham. Mannen trodde det ordet Jesus sa til ham, og gikk av sted. Da han enda var på hjemveien, kom tjenerne og møtte ham, og de fortalte at gutten hans levde. Han spurte dem når det var blitt bedre med ham. De svarte, «I går ved den 7. time forsvant feberen.» Faren skjønte at det var skjedd akkurat da Jesus sa til ham, «Sønnen din lever.» Og han og hele hans hus kom til tro. Dette var Jesu andre tegn, som han gjorde da han kom fra Judea til Galilea. Og da har vi kommet fram til bønnedelen, etter at vi nå har lest fra Johannes evangeliet. Neste uke skal vi da begynne å lese videre fra kapittel 5 i Johannes. Og hvis vi tar en titt på bønnekalenderen, så ser vi at i morgen så har mellomkirkelig råd møte i 2 dager på tirsdag og onsdag. Og så har samlivsetisk utvalg også møte på torsdag, de som skal utrede hva kirken skal mene om samlivs, hvordan vi skal leve sammen. Og så har det blitt flytting av et bispedømmerådsmøte. Bjørgvin bispedømmeråd har møte på tirsdag.
i morgen altså, i stedet for den 12. juni. Og de skal blant annet, Bjørgvin skal snakke om boplikt og oppnevne diakoniutvalg og litt forskjellige sånne ting. Og på mellomkirkelig råd, der skal de blant annet følge opp kirkemøtevedtakene om misjon til forandring, og de skal revidere styringsdokumentet om hva de skal, mellomkirkelig råd skal gjøre i Midtøsten, samarbeide i Midtøsten, og de skal også oppnevne nestleder. Og så er det langsiktig bønneemne som dere finner på venstre sida på vår hjemmeside, og der er det blant annet nominasjon, begynnende nominasjon av biskop i Agder, som er viktig å be for. Også er det jo dette da med ny valgordning og ny kirkeordning som de jobber med. Så la oss be. Kjære Jesus, takk for denne dagen. Takk for at du er stor. Og takk for at vi frimodig kan overgi alle våre ting til deg. Og takk at du tar deg av det. Nå ber vi, Herre, i dag for resten av pinsefeiringen. Ber for gudstjenesten i dag. Ber om at du taler til oss ved din Hellige Ånd. Sånn som du vil, og gi oss frimodighet og mot til å gjøre det som vi tror du vil vi skal gjøre for deg. Og nå ber vi for mellomkirkelig råd som har møte i morgen og på onsdag. Velsign dem, Herre, og la det være flott å møtes, og hjelp dem til å lytte etter din vilje, både i det skjulte, holdt jeg på å si, og i ordet ditt, Herre, og velsign avgjørelsene deres. La de kunne være i tråd med din gode vilje. Og vi ber nå også for samlingsetisk utvalg, som har møte på torsdag. Velsign deres både fellesskap og avgjørelser. Og gi de kloke, og gjør de kloke, Herre, og fornuftige i ditt navn. Og så ber vi også for Bjørgvin, bispedømme Råd, som har møte på tirsdag. Velsign Bjørgvin og hjelp de til å ta gode avgjørelser som er til gagn for bispedømmet. Det ber vi om i Jesu navn. Kjære Gud, så ber vi deg for landet vårt. Vi ber for grunnloven, og vi ber om at de kristne verdiene må få dyp forankring i landet vårt, og at de må få prege og styre landet vårt. Kjære Gud, så ber jeg for alle som for kirken, som nå har fått en ny ordning uten å være under et kongelig styre i regjeringen. Kjære Gud, vi ber om at du må istandsette kirken til de oppgavene som vi skal tre inn i nå. At du må reise oss opp og gjøre oss til en sterk og rett kirke for deg. Det ber jeg om i Jesu navn. Så takker vi deg for denne dagen, Herre. Takker deg for at vi med frimodighet kan stole på deg og hjelpe oss sånn at vi blir litt og litt mer kjent med deg etter hvert. Det ber vi om i Jesu navn. La oss be Fader vår sammen. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen.
Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Gå i fred og tjen Herren med glede.